spør hvorfor for å hindre rømming. Dykkerne har funnet et hål i nota. Hvorfor ble det hål i nota? Vi hadde nå fått det nye ekstrautstyret som vi monterte forrige uke. Det har måttet vært å revne når nota kom bort i det. Hvorfor kom utstyret bort i nota? Det må ha vært på grunn av strømmen. Vi tenkte ikke over at den kunne flytte så mye på seg når strømmen øker på. Vi så ikke det sto noe om det i brukerhåndboken heller. Hvorfor tenkte ingen på at strømmen kunne flytte nota? Vi fikk bare beskjed om å sette ut utstyret med. Vi reknet jo med at det var noen andre som hadde tenkt på risiko. Hvorfor hadde ingen gjort risikovurdering først? Det var ikke tid til det da når vi fikk utstyret. Vi hadde så mye annet som også måtte gjøres. Hindre rømming gjennom gode brukerhåndbøker, tydelig ansvarsfordeling, risikovurderinger og nok tid. Spør 4 ganger hvorfor. Da vet vi hvordan vi kan hindre neste rømming. 4 ganger hvorfor er som å skrelle en løk. Vi starter med de direkte årsakene som er mest synlige. For å komme til bunns i hendelser må vi avdekke lag på lag hva andre årsaker som ligger bak.